Og så er lista i høyde for 1,97, og det er første forsøk for Camilla Litsvinko, som går over og tar ledelsen i konkurransen. Hun måtte altså ha tre forsøk på 1,94, men 1,97. Det tok hun i første forsøk og tangerer sin egen årsbeste. Er tre ganger polsk mester. Og ble nummer tre i Roma. Da hoppet hun også 1,97. Det er vel det der som kaller å snike seg over.